må sitte deg inn da, Anders. Jeg åpna jo i god tid. Da mista vi jaggen med en liten vann. Nå er det med fotball. Stemmer. Ser du forskjell? Ikke i mørket. Det går til belte. Ja da. Hva skjer hvis jeg trykker sånn? Spiller fortsatt da? Skal vi sjekke? Spør du meg? Jo, han gjør det! Spør du meg, så spør jeg deg. 40? Ja, jeg tror faktisk jeg går litt senere. Hvis jeg sier 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Jo da, han virkte så tidlig jeg senere når jeg hadde en pausemodus. Ja, så er det vi skal få noe da, Bjarne. Vi skal hjem. Skal vi hjem? Ja, vi skal nok kanskje det, ja. Hva er det vi skal på veien da? Jo, da skal vi innom og kjøpe oss svære, saftige lommeburgere. Så hva skal vi kalle dette her da? En videoblogg, eller skal vi kalle dette her en... poesiens kosekrok, eller hva skal vi gjøre? Ja, det er jo poesiens kosekrok, men samtidig så er det ikke poesiens kosekrok, for at vi... Det er ikke poesi, dette er bare real life shit. Jeg kunne ikke ha sagt det bedre. Method acting, som de kaller det. Vi er litt sånn method mans. Og for dere som ikke hørte det, så hadde vi en liten reprise av episode 2. Nei, ikke blås det mot meg da, satan heller! Holy diver, den der var det luktig! Det her lukta at vi har spilt cheeseburger tidlig i dag! Jeg ser ingenting her! Jeg må puste med munnen, jeg. Åh, det smaker. Ja, bare få det opp på tungen. Du må puste denne godt etterpå, da. Jeg må det kanskje det, ja. Ja, du må det kanskje det, ja. Ja, jeg må det kanskje det, ja. Ja, det er kanskje litt for sent til å hitte chicks-er. Nei, det er aldri for sent. Ja, men jeg tror ikke vi kommer til å møte noen på en... Jo, på McDonald's. Det var da som... Ja, det kan jo være sant, det. Men kjenner jeg vår lykke rett, så er det vel en mann som jobber der? Jeg tror det er en dame, jeg. Ja, vi får noe å se, da. Men det gjør tross en McDonald's-dame. Slipp det som det skulle vært varmt, Bjarne. Slipp det som det skulle vært varmt. Skal jeg slippe en som skulle vært varm? Nei. På engelsk så sier de drop it like it's hot. Og det er sånn slippen, men sånn skulle vært varm. Ja, jeg skal nok kanskje det, ja. Ja, men jeg tror du misforstår hva det betydningen er. Jeg kjører bil, jeg. Ja, du trenger ikke å lage den lyden av... Åja, jeg trenger ikke det, nei. Hvis jeg måtte høre bil, da. Ja, men sånn det jeg ser da, så det er jo sånn her vi henter inspirasjonen inn til Bjarne et en hamburger. Eller hva, Bjarne? Ja, jeg gjorde kanskje det, ja. Ja, for det er jo... Ja... Nå vil ikke jeg være en negativ nellek da, men du... Men du er jo det! Men vi later litt sånn koselig bilde av at du satt på taket på en bil. Ja, det gjør jeg ikke. Jeg sitter faktisk i setet. Ja, og den er inne i bilen, altså. Ikke opp på bilen, så beklager for å skuffe dere, men han kjører faktisk ikke bilen på den måten der. Han gasser ikke med et kosteskaft, for å si det på den måten. Han gjør det kanskje ikke det, nok. Han er liksom hyperlyber, men ikke så hyperlyber person som det der, altså. For det går bare... Ja, du hadde blitt arrestert, vet du, hvis du hadde prøvd på noe sånt der. Ja. Men da er McDonald's rett rundt svingen. Nei, det er tre svinger. Ok, da. Men hva skal du bestille, da? En dobbelt cheeseburger. Dobbelt quarter pounder-meny. Nei, det...
det blir ikke en gjengangere den der, altså, oh, som Ibsen ville sagt. Jeg kan bestille for deg. Nei, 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 det trenger du ikke, altså. Det, da blir det bare rot i kassen, og så får vi kanskje ikke maten som vi hadde lyst til å ha. Men da skal du ha dobbelt pounden og quarter-meny. Nei, jeg skal ikke ha det. Jeg skal ha... Ok, la oss si det på denne måten. Jeg skal ha én cheeseburger. Bare én? Ja. Én cheeseburger skal det bli. Jeg skal... Jeg tar fem! Det tviler jeg på. Nei, jeg tar tre, jeg. Det tviler jeg på. Nei, jeg tar tre, jeg. Nei, det tror jeg ikke. Hvorfor ikke? Fordi du er bare... Vi skal jo kjøre en time nå. Ja, ja, da kan det hende at vi får inn en sånn karaoke-video. Og der er en dame der inn. Ja, det er det. Det er damer inne i butikken også. Selv om de er en blanding av over og under vår aldersgrense, da. Nei, det er ingen aldersgrense. Jo. Ja, det er jo det, da. Det er faktisk det, vet du, din jubaluga-person. Det er faktisk kø her. Ja, det er i hvert fall to biler foran oss. Det er i hvert fall tre. Du må huske at det står kø rundt. Ja, jeg sa i hvert fall to. Ja, det er i hvert fall tre. Ja, det er ikke med den holdningen. Nei, det er vel kanskje ikke det, nei. Jeg tror ikke de hørte på hva jeg sa. Og da sa du bare, jeg trodde... Ja, det er vel kanskje det, ja. Ja, det er vel kanskje det, ja. Og nå må du passe på. Ha god tid! Nei, du har ikke det. Men skal du bare ha én burger? Ja, det... Skal du ha drikke? Skal vi ha en milk? Nei, jo. Jo. Vi tar en milkshake, vi. Ja, vi tar... Har du kontanter? Ta jo bare alt i en bestilling. Altså, har jeg kontanter. Jeg har bare en 200-lapp i kontanter. Ja, men jeg tar det på kortet, jeg. Ok. Kjøper du en kode eller noe sånt i morgen? Jeg gjør noe kanskje det. Ja, du gjør noe kanskje det, ja. Jeg har bare en 500-lapp og en 200-lapp på kortet mitt, og du husker vel ikke koden uten at? Nei, jeg gjør noe skjønt. Vi kan ikke rope den høyt mens alle hører på. Jo, vi kan jo kanskje det, ja. Ja, men da blir jeg i gode stedet med deg, liksom. Så da skal du ha én cheeseburger, da, pluss to kvarter, dobbel kvarter, parmen. Jeg skal ikke det. Og så skal jeg ha en jordbær milkshake. Ja, du skal jo det, ja. Ja, du skal jo kanskje det, ja. Skal jeg snakke med Bjarne Breidahl stemme da jeg bestiller? Eller skal du bestille for oss alle? Det er jeg som bestiller. Ja, ok, da skal du få lott av dem. Da. Så derfor blir det to dobbelt kvadepanne med deg. Nei, det blir ikke det, vet du. Da må du, spise dem, for å si det. Nei, på dem. Nei, det går jo ikke det. Nettopp. Jeg må slippe luft, jeg. Det er som de sier, at det er den som trener Wushu Kung Fu. De har en stor appetitt. Ja, det har det kanskje, ja. Men i dette tilfellet så stemmer ikke det, altså. Du vet at du kommer til å faktisk drite deg ut hvis du holder på sånn her. Og bokstavlig talt, du kommer til å drite deg ut. Åh, det var nevnt. Ja, det er ikke noe. Tenk deg på Nico Borgermoen da, når han hører på dette her, så tenker han bare sånn, fy søren, jeg visste ikke at en sølvgutt kunne være så barnslig. Barnslig må få ut luften. Det er bedre at det kommer ut den veien enn den andre veien. Hvorfor er det det? For det er mange som ikke liker lyden på rapingen. Men fisingen kan være stille. Ja, men det lukter. Nei, det lukter sitron. Ja, det gjør faktisk ikke det. Jo. Hva skal vi se da? Han er også Bjarne i bestilling drive-thru på McDonald's. Skal vi se da? Om Bjarne greier dette her. Hei, jeg skal ha tre cheese plain, ja. En vanlig cheese, ja. Og to jordbær milkshake. Ja. Ja. Da er det grei. Ja, det virker som du fikk det til da, Bjarne Potet. Jeg glemte to dobbelt kvarter panne med meg. Kanskje jeg får det med gratis? Nei, det tviler jeg på. Jeg tviler på deg også. Vi kunne jo bestilt en Beef Bacon Clubhouse dobbeltmeny. Nå ser vi et skilt der det står Aval AS. Jeg ja. Vet ikke hva de selger eller gjør, men det minner meg litt om Anala. Åh,
stopp humortoget. Og rett under så det pizzabakeren, så anal AS pizzabakeren. Og så det en sumobil der også. Ja, med en stjerne bakpå, litt så kommunistisk. Ja, det nok kanskje det. Det nok kanskje det, ja. Ja, det sånn... Men så det stjerne med det amerikanske flagget også, da. Ja, det nok kanskje det, ja. Ja, det nok kanskje det, da. Kanskje Amerika også er kommunist, bare det ikke folk vet om det. Kanskje det sånn omvendt kommunisme? Ja, det nok kanskje det, ja. Eller, det finnes jo bare en type kommunisme, og det jo det de har i USA, da. Sånn, de rike skal bli rike, ja. Og de fattige skal være der nede. Ja, som en dyrehage, eller hva, Bjarne? Ja, det nok kanskje det, ja. Ja, det nok kanskje det, da. Ja, så hva synes du om nåværende økonomiske situasjonen? Jeg synes det går veldig fint, jeg. Du synes det, ja? Ja, jeg har penger på kortet mitt, jeg. Ja, det jo koselig det, da. Ja, det nok kanskje det, ja. Nei, det sikkert ikke noe, det ikke noe kanskje det. Det jo, må jo være koselig å ha penger på kortet sitt. Ja, det nok kanskje det, ja. Så har du betalt husleie, og... Ja, jeg gjorde det i går, jeg. Ja, du gjorde det. Jeg gjorde kanskje det, ja. Jeg gjorde kanskje det, ja. Og du har enda ikke kjøpt noen Nintendo-spill. Eller har du det? Ingen kommentar. For dere som... Jeg kjøpte bare billig, da. Ja, ok. Nei, for dere som ikke vet det, så har Bjarne Breidahl en veldig stor Nintendo-samling. Eller hva, Bjarne? Ja, han har kanskje det, ja. Ja, han har både Gameboy og Nintendo. Ja, det har jeg. Ja, han har det. Det har jeg. Hvor mange Nintendo var det du hadde? Var det 7? Ja, det vel bare av NES, og så har jeg jo SNES og Nintendo 64. Ja. Mange andre typer. Det helt sykt, jeg tror jeg har rundt en 20 pluss minus forskjellige type konsoler. Det er helt lattelig, altså. Eller hva, jeg har ikke Wii, og jeg har ikke GameCube. Ikke PlayStation 3, så jeg mangler mange av de normale. Ja, men PlayStation 3 kan du sikkert skaffe han godeste Balthasar. Ja, jeg kan kanskje det, ja. Du kan kanskje det, ja. Jeg kan skaffe det for mange, men jeg synes mange selger for dyrt. Ja, hvor mye er det koster nå? 500? Det er mange som vil ha 1000, det er for mye. Ja, det er... 500 er maks jeg går på. Ja, det... Maks! Ja, hvis ikke du får med veldig mye, da. Ja. Sånn... Du får med et flakslått på kjøpet, så ja, kan du kanskje... Ja, da kan jeg gå opp 25 kroner, da. Ja. Hva hvis jeg brukte? Ja, hvis det er penger på det, så. Ja. Hvis det ligger 1 000 000 på et flakslått, og det ikke er sett inn og fått pengene, da, så... Hvis det ligger 2 000 000 på den, da. Jeg tror ikke de har 2 000 000 på da. Ja, men det er 1 000 000, 1 000 000, men ikke 30 000 000. Ja, men da gidder jeg ikke. Ja, ok. Jeg kanskje jeg kan gå 1 krone opp bare for å være snill. Ja. Men er det snilt da? Jeg lurer på om jeg har nok mine, Anders Bjarne. Husker du den? Ja. Men jeg lurer på om jeg har nok minne på med kortet mitt. Hun hadde lyst på bollemus. Bollemus. Det var hva han egentlig skulle se. Kuleis. Kuleis, Anders Bjarne. Det er fra Vinskvetten. Ja. Det er veldig morsomt at du heter faktisk Anders Bjarne. Det får seg veldig bra. Ja, for det er som en blanding av både Anders og Bjarne Breidahl. Og så var det, ja, så var det sånn Anders Bjarne, ja. Ja, det var det kanskje det, ja. Jeg husker det at jeg har jo lest mye feil gjennom mitt liv, så det... Ja, det var det kanskje det, ja. Din toppløse hund var vel høydepunktet mitt. Toppløse hund? I stedet for troløse, så leste jeg toppløse. Stemmer det. Ja, og det... Da begynte Bjarne Breidahl å le ganske så mye. Ja, jeg gjorde kanskje det, ja. Ja, de gjorde noe, kanskje det. Det var veldig kø i dag. Det var veldig kø, og så er det sånne skummel gjeng som er på høyre side. Det er bare side. Små unger. Ja, men de har på seg caps, og den ene har på seg lua bak frem, og så har de en sparpose. Tenk, hva kan det hende at de har oppi der? Sikkert smågodt. Det kan hende. Og smågodt kan jo være... kan jo være kode for amfetamin eller ecstasy. Vi er ikke i Oslo City nå. Nei, men jeg synes det var greit å ha hatt med softgunnen min. Kunne vi hatt en liten drive-by som vi gjorde i gamle dager? Eller en HK. Ja... AG3, kanskje. Ja, eller en bazooka. Vi fant ut av det å... Han rifle, det er ikke så veldig gøy å ha ut av vinduet.
Ja, men da hadde vi sniper da. Ja. Den er veldig lang. Den er veldig lang da. Måtte sitte veldig rart, men da hadde vi ikke denne fine bilen her da. Her så kunne vi ha... Jo, jeg tror faktisk vi brukte denne her en gang. Ja, jeg er ganske sikker på at vi brukte golfen din. Det også? Ja. For det funket veldig dårlig, men her kunne vi bare åpne bagasjeluka og satt en sånn skikkelig driver. Som de har på amerikanske filmer. Eller vil ikke... Er det der borte vi skal ta betalt? Nei, det er kanskje det, ja. Ja, vi får nå se, da. Ja, da kommer det nå. Stresset litt. Ja, gjorde nå kanskje det, ja. Lukte eksosøyene nå. Ja, det. Vi har møtt deg i gledens tempel, og vi klarer å holde smilet vekk fra min munn. Da sitter vi og venter, eller hva, Bjarne? Ja, vi gjør noe kanskje det. Ja, Anders Bjarne venter. Det er høl i potter, så jeg tror det er greit at vi ikke sitter på tomgang. Blir vi eksosforgiftet? Potter metafor for noe, eller snakker du om faktisk potter på bilen? Potter på bilen. Ja, bilen er ikke metafor for deg, men den reelle bilen vi sitter i. Det er helt riktig. Ja, og ikke metafor for det du sitter på. Hold kjæft, Ben. Han kalte meg Ben. Ja, da får vi se om vi får maten vår, hvis vi kan kalle det mat da. Det er 14,8 grader ute. Ja, det begynner å bli vinter allerede. Det var ikke så mye til sommer vi hadde. Ja. Du må si takk da, Diana. Takk skal du ha. Sånn! Skal du spise mens du kjører? Ja, jeg skal kanskje det, jo. Ja. Multitasking. Men vi må finne ut om jeg har fått riktig, for av og til får jeg feile burger, da. Ja, fordi... Jeg skal ha en cheeseburger uten ost. Men vi fikk jo to stykker, så jeg tror det der er vanlig cheese. Ja, jeg tror dette er min, for det er bare en løkke her. Riktig. Ja. Det regner med at de andre også er riktig. Ja. Ta det av lys igjen, du. Gjør det kanskje det, ja. Ja. Spiller ingen rolle om det er julemiddag eller McDonald's.
Bjarne er den som spiser høyest i dette landet. Ja, det da kanskje det, ja. Jeg er ikke målet på. Sjekkereplikker som man kan fortelle til damene som jobber på McDonalds. Hei, du har fine, gode brød. Har du noen gang sagt det? Nei. Nei. Har du? Er du gær? Det er trist. Ja, det er det. Takk skal jeg catche. Du er noe til det da. Nei, jo, kanskje ikke det, nei. Ja. Det var den klassiske, da. Hey, baby. Hvis du hadde vært en meny på en burger på McDonalds, så hadde du vært en McDeilig. Og da kan det hende at du får telefonnummer. Eller hva, Bjarne? Ja, kanskje det, ja. De har nok hørt den ganske mange ganger før. Nei. Ikke? Jeg tror ikke jeg smakte. Nei. Det er kanskje ikke det da. Nei. Ja, du reklamerer for store og saftige hamburgere. Nei, jeg gjør det kanskje det, ja. Men ikke er burgerne saftige, og ikke er de store. Har du lyst til å sende en hilsen på denne videoen til en av lytterne våre? Ja, skulle det vært? For eksempel han som viser mest engasjement og kommenterer og liker videoene. Det er Game Over McPonylord. Ja. Hei. Hei, Game Over. You are Game Over. Da ble det nesten trafikkelykke her i studio. Nei, jeg hadde full kontroll. Ja, det sier de alle. Ja. Men han ser vel ikke på denne videoen hvis han varer så lenge? Jo, hvis du skriver da at han må gjøre det. Ja, hvordan skal han orke det? Ja, men god dag til deg! Og som sagt, hvis du vil finne bildet av meg, så må du bare søke på Google. Det var der alle sammen kan finne bildet av meg. Ja, da finner du live video i dusjen. Det kan du også gjøre. Og så søker du på Bjarne Breidahl i Google, så kan du også finne bilder av Bjarne Breidahl. Og hvis du søker inn på, Carl Reverud, som jeg har gjort et par ganger, da finner du mange bilder av Carl Reverud på Google. Så det er det bare å gjøre. Gå inn på Google, og så søker du på Anders eller Anders Bjarne Breidahl, eller bare Bjarne Breidahl. Ja, du kan kanskje gjøre det. Hvis du søker på Big B, så kan det hende at du vinner noe du ikke har lyst til å se. Eller dobbelt Big B. Ja, det kan være enda verre. Nå! Ja. Da er det vel egentlig bare for oss å ta en liten pause fra method acting. Det er knapt sørme av kroppen min. Ja. Vi får bare ta en liten pause fra dette her, så kan det hende at vi kommer sterkere tilbake enn noensinne dere har hørt oss. Ja, så da sier vi habibo. Shubidu da, du må nesten gjøre dette sånn. Ha det bra. Snø!